Våkne opp. Jeg har fortalt deg hele historien. Du har ikke følt med engang, jeg. Vær selvsikre og kjør på. Finn safen, ta pakka, og ikke glem å ta sjefen som gissel. Kerim, gi pistol til. Vær så god, gutta. Hva skjer dere? Er det ekte, eller? Nei, det er vannpistol. Hør da, det er det som er budsjettet. Seriøst, liksom? Man starter ikke på toppen. Man begynner på bunn og jobber seg oppover. Er dere enige, eller hva? Slapp av, dere fikser det her. Det er ikke Mission Impossible. Er dere klare, eller? Nei, ok. Da kjører vi på. Ok, dette er et ran! Hey! Ah, shit! Putt hendene hvor jeg kan se dem! Legg mobilene på gulvet, og ta ut alle verdisakene deres! Hey! Ta så putt begge hendene opp! Du vet hva som skjer når det er et ran! Du er redd for livet ditt, og vi er ute etter alt du har! Jeg kommer inn som en innbrudstyv. Det er dash nummer én, jeg kan lukte verdi av ting jeg kan hasle til meg. Hvis du mener at jeg ikke fortjener det, ta så fuck deg. For vi har ikke tid til å være tåpelige. Først og fremst, vi bryter over våkningen. Jeg har en plan om å rane hele stedet. Prikk lik som du har sett det på TV, bitch. La noe for liten, la noe for stor. Og jeg lurer deg kun med en vannpistol. Du går i den fella, jeg gjør det for gjelda. Kan ikke bli catcha av Bausch og havnet i cella. Nei, uansett, det er ikke planen i natt. Vi gjennomfører rane, bæ med uten å bli tatt. Det går som planlagt når du putter meg på banen. Jeg drar den helt ut, jeg tenker samme faen. Ta så putt begge hendene opp. Du vet hva som skjer når det er et ran. Du er redd for livet ditt, og vi er ute etter alt du har. Hey! Ta så putt begge hendene opp. Du vet hva som skjer når det er et ran. Du er redd for livet ditt, og vi er ute etter alt du har. Stormer inn på stedet, gjør det kjapt og brutalt. Har en backup plan hvis noe går galt, ha? Tenk på alt, tror du vi er idioter? Bausch har responstid på cirka 5 minutter. Som betyr at vi har bare 4, blir vi lengre her? Bro, vi sitter inne, får kontroll på folka. Legg dem i bakken og skrem dem. Trenger koden til safen, vi klapper til sjefen. Det er snart over, og jeg lover deg. Bare gjør som vi sier, alt ordner seg. Det er ikke vits å leke helt, det er ikke verdt PC. Dette er ikke en film, du får en knekt nese. Så hold hendene i været og blikket nede. Før du skjønner hva som skjedde, vi forlater åstedet. Langt unna hører lyden av sirener. Hopper inn i fluktbilen, ferdig med problemet. Ta så putt begge hendene opp. Du vet hva som skjer når det er et ran. Emil, jeg tror du må gå dit til bilen, ass. Det var virkelig lavbudsjett, ass. Det var fullspiceran, ass. Du er redd for livet ditt, og vi er ute etter alt du har. Hey! Ta så putt begge hendene opp. Du vet hva som skjer når det er et ran. Du er redd for livet ditt, og vi er ute etter alt du har. Hendene i været, været. Du vet hva som skjer når det er et ran. Hendene i været, været. Du vet hva som skjer når det er et ran. Ta så putt begge hendene opp. Du vet hva som skjer når det er et ran. Du er redd for livet ditt, og
Vi ute etter alt du har. Ta så putt begge hendene opp. Du vet hva som skjer når det et ran. Du redd for livet ditt, oh. Vi ute etter alt du har.